Før så måtte vi da notere på et papir alt det vi gjorde av viktige ting, og skrive det for eksempel før vi skulle gå inn og ha lunsj, eller på slutten av dagen. Så dette er jo en veldig stor fordel, at vi nå kan skrive det med en gang vi er ferdig med besøket, altså. Vi får jo mer tid ute hos brukerne. Det er tidlig morgen på Plankemyra bo- og omsorgssenter i Arendal, der Linda Bleika ved hjemmesykepleien er i ferd med å fordele dagens oppgaver. Det spesielle med Linda og hennes 350 kolleger i hjemmetjenesten er at de ikke bare arbeider papirløst, men også trådløst. Som en av de første i landet har Arendal kommune tatt i bruk PDA, en håndholdt PC, i stedet for notatblokker og håndskrevne journaler. PDA-ene er ikke personlige og blir alltid levert inn etter endt vakt. I samarbeid med selskapet Tietoenator har man utviklet systemet Gerica Mobil Pleie, som er tilpasset Gerica omsorgssystem. Nå er klokka blitt 8:50, så nå er vi ferdig med morgenmøtet. Folk har fått sine arbeidsoppgaver, og vi har fått hentet opp arbeidslister. Det har de andre også gjort, så da tror jeg bare vi kan dra ut og begynne å hjelpe disse brukerne som skal ha litt hjelp i dag. Nå skal vi til den som er først på arbeidslista. Det er en eldre dame. Hei, hei, Randi! Hei, hei! Takk for sist! Ja, like måte. Ja. Er det bra? Jeg er det bra. Kjempeflott. Det var godt å høre. Ja. Ja, kjempefint. Da skal hun ha hjelp til blant annet å få medisiner. Og da står det her at hun har dosetten hjemme. Hun har litt problemer med å svelge, så vi knuser tabletten og gir dem med syltetøy. Hun skal hun fordrive. Ja. Og alt er vel for hjertet ditt? Ja. Mm. Blodtrykk og hjertet ditt. Ja. Vi har sånn snille damer. Ja. Ja, ha det, ha det. Ja, ha det. Da er jeg ferdig med å besøke hos Randi, så da vil jeg skrive rapporten. Går jeg inn og registrerer når jeg går inn til henne, og så skriver jeg rapporten, og så skriver jeg det jeg har gjort hos henne, og så trykker jeg inn sluttida, og da har vi fått dokumentert over hvor lang tid det besøket tok. Så sender jeg det av gårde. Mens jeg er inne hos henne, så kan jeg på den maskinen finne telefonnummer og navn til pårørende. Jeg kan få en medisinoversikt. Jeg kan hente tidligere rapporter på henne, så langt tilbake som jeg vil. Jeg kan finne ut hvem som er fastlegen, telefonnummeret dit, i det hele tatt alt. Hvis noen av brukerne, når de lurer på noen av medisinene sine, så er det ikke alt vi husker i hodet. Da kan vi bare slå opp på preparatnavnet der, og så får de svar på alt. I tillegg har Linda og hennes kolleger tilgang til praktiske prosedyrer i sykepleien, PPS, fra Akribe forlag. Ja, alle er jo ikke like overbegeistret for bruken av PDA, for vi har jo hatt tidligere en del problemer med å komme inn på nett og sånne ting, men vi har et bra samarbeid med IKT Agder. IKT Agder, det prater med Rune. Hjemmesykepleien ringer til oss og sier de har problemer med PDA-ene sine. Ringer de til oss, som er her på BSS-en, tar imot da, den infoen de kommer med, prøver å løse saken over telefon. Er ikke det mulig, så må vi da få laget en sak på det og sender ut av teknikere. Men som sagt, når de ringer, så er det først her de kommer. Administrasjonsprogrammet er levert av Touch Mobility og Telenor, som har ansvaret for tilpasning i forhold til passord, krypterte minnekort og sikker forbindelse. IKT Agder sperrer også PDA-ene hvis de skulle komme på avveie. Sensitiv informasjon vil derfor aldri havne der den ikke skal være. Per? Hallo? Hallo, ja. Det er Linda fra hjemmesykepleien. Se det. Takk for sist. Takk for sist, ja. Hvordan går det med deg? Går fint. Kjempeflott. Nå skal jeg se litt hva Per trenger hjelp til, så finner han her. Og da er det blant annet tilrettelegge mat og drikke.
Han har litt dårlig matlyst og er i perioder litt kvalm, så han trenger hjelp til å få smørt litt frokost. Det er best i oldefasjonen. Ja, den er god den. Ja. Jeg ble jo forelsket hver gang de kommer der, vet du. Så da blir det 90 år. Da har jeg lagt litt mat til deg, Per. Det ligger på kjøkkenet. Og så får du ha lykke til i morgen. Ja, takk for okay. Det. Ja. Og så snakkes vi. Ja. Vi ses til helgen, for da skal jeg jobbe. Ja. Ha det bra da. Ha det. Han er jo en kar som er blitt spregere og begynner å klare seg bedre og bedre. Så det er ikke så mye hjelp han trenger for oss lenger, men han synes det er trygt at vi kommer innom og ser til han, og ser at han har kommet i gang med dagen og de gjøremålene han har. Så da har jeg skrevet rapporten, og da vil jeg sende av gårde. Og da trykker jeg på send-knappen her. Vi sparer for det første veldig mye tid på det. Vi behøver ikke sitte så mye inn på kontoret og skrive. Og der kunne vi også sitte faktisk litt grann i kø, mens nå har jo hver enkelt hver sin PDA. Rapportene er nå sendt trådløst via det lukkede nettet til den stasjonære sentralen. For hjemmetjenesten har PDA-en gjort arbeidsdagen enklere og gitt mer tid til pasientene. Og det er jo der tiden bør brukes, ikke sant? Jeg ble jo forelsket hver gang de kommer der, vet du.